Runar, hvordan føles det å ha fått tilliten som ny konsernsjef I Norgesgruppen? Jeg veldig stolt av å ha fått en sånn stor tillitserklæring. Det et godt drevet selskap som jeg har jobbet for I 16 år, og mange flinke mennesker. Men samtidig så det også ydmyk I forhold til den oppgaven som venter. Og det å hoppe etter Tommy blir også en utfordring, men den jeg motivert til å ta. For de som ikke kjenner deg så godt, hvilken bakgrunn har du med deg? Kort fortalt så jeg 48 år bosatt på Fjellhamar I Lønnskog. Gift og har to jenter på 11 og 15 år. Oppvokst I Groruddalen I Oslo, men har røttene mine fra Sogn på Vestlandet. De siste 16 årene så har jeg som sagt jobbet I Norgesgruppen, og hvorav de siste 8 årene som ansvarlig for Angro-virksomheten ASKO. Det 40 000 mennesker tilknyttet Norgesgruppens virksomhet som sikkert spent I dag. Hva kan de vente seg av den nye konsernsjefen? Jeg håper de kan vente seg en som vil bruke litt tid med organisasjonen, til å lytte til organisasjonen og til de som jeg har sittet litt lenger unna. Det gjelder kanskje først og fremst detaljledd og butikkene, men også avdelingene, støttefunksjonene her på Skøyen. Så jeg ser veldig frem til å bruke tid sammen med de, og I og med at jeg har vært en del av konsernledelsen I 8 år, så jo hovedprioriteringene mot 2020 lagt. Så de store endringene ser jeg ikke for meg, men samtidig så må vi også tilpasse oss morgendagen. Hva blir de viktigste utfordringene Norgesgruppen står overfor I årene som kommer? Hovedutfordring nummer en at forbrukeren vår sjef. Alt vi driver med, det forbrukeren som styrer. Og hovedarenaen vår butikkene. Det de som skal vinne kampen om forbrukeren, og sørge for at forbrukeren velger våre butikker fremfor andre. Og så må vi også se for oss en forbruker som går inn I et digitalisert samfunn, og det vil også påvirke oss. I tillegg så ønsker forbrukeren å ta grønnere valg, ønsker å ta sunnere valg, og vi må sørge for at vi får klimaneutral og ressurseffektiv drift. Lykke til I ny jobb. Tusen takk, og lykke til tilbake til alle våre ansatte. Det dere som gjør jobben hver dag, og jeg skal prøve å bidra så godt jeg kan.